Håkan, du vant jo Vasaloppen i første sesong som langrennsløper. Hvordan motiverer du deg til en ny sesong i sporet? Nei, motivasjonen stor. Vanskelig å si. Jeg bare syns det kjempeartig å gå på ski og kose meg skikkelig og like å konkurrere. Og det motivasjon nok. Så jeg koser meg på veien og liker å trene og, ja, og liker å konkurrere. Så jeg gleder meg til en ny sesong. Men nå har du, synes, du har fått litt avstand av denne Vasaloppen-seieren. Altså, nå tenker du tilbake, på den nå? Nei, det er vel kjempeartig å ha klart det. Det er min største seier, det synes jeg selv. Og Vasaloppet er stort, og det er veldig spesielt. Og det er tradisjonsrikt renn, det er langt. Og nei, det er utrolig artig å kunne klart det, så du kan senke skuldrene litt i vinteren og kose meg enda mer på ski og ha det gøy og gå så fort som jeg bare klarer. Når du sammenligner den med alle sprintseriene dine, så står du klart øverst, eller? Ja, for meg gjør det det. Jeg syns det. Det er klart en World Cup-seier er også utrolig stort, men Vasaloppet er veldig spesielt. Det er liksom ett løp, og det er Vasaloppet. Og du kan sammenligne med Family of Colden og liksom andre tradisjonsrike renn. Så det er utrolig stort å ha klart å ta det. Nå har du klart det største målet. Hvordan altså andre mål setter du for sesongen? Nei, jeg har jo lyst til å være med og kjempe til sesongen. Og ja, det blir jo Vasaloppet som blir det største neste år òg. Helt klart, men jeg har lyst til å være med i alle løp og kjempe om seieren og utvikle meg som langløper og se om jeg ikke kan ta et nytt steg og bli bedre. Og spesielt motbakke og stake i motbakke syns jeg har en del å gå på, så det er noe å jobbe med. Ja, du er jo på det laget som ga deg klart sterkeste i langløpsnivået i fjor. Hva kan du si om Team United Bakers? Vi er en gjeng kamerater som har det utrolig gøy på trening, og vi pusher hverandre hele tida og trener mye sammen, ofte i Trondheim. Og på samling, og det gjør at vi klarer å ha høy kvalitet på øktene og klarer å ha kontinuitet på øktene. Og så er det å tørre å tenke litt utenfor boksen, for langløp er nå engang langløp. Det er litt annerledes enn vanlig renn og World Cup. Og det gjelder liksom å prøve å trene på det man skal konkurrere i. Ja. For oss så betyr det 2-3-4 timer lange økter og gjerne litt hardt på slutten, sånn som et langløp ofte er. Ja, du nevnte motbakkestaking. Er det andre ting du føler om er å gå til som du skal jobbe med til høsten? Ja, det blir jo det tekniske, og det er jo en pakke der med å finne gode ski og stake ski, f.eks. rene ski til staking. Og samtidig ta vare på å kunne gå diagonalgang og kunne skøyte hvis det blir skøyter en dag. Liksom beherske alle elementer. Noen ganger vil det ikke lønne seg å stake, da er det greit å kunne gå klassisk. Hvor lenge ser du for deg satsing på langløp? Nei, jeg er ung, jeg er jo bare 23 år, så jeg ser for meg at det kan gå 10 år til å være med lenge. Jeg håper i hvert fall det. Jeg syns det er artig å ta en sesong om gangen og ja, kose meg.